Hei alle sammen. Velkommen til min velkommen til ny YouTube-video. I dag så skal jeg egentlig ikke gjøre noe spesielt. Jeg skal egentlig bare slappe av og gjøre litt forskjellig. Det er bare, jeg synes de her er ganske irriterende, så jeg prøver liksom på en måte å få det bort. Det jeg egentlig skal gjøre er egentlig å bare prøve på dans, kanskje. Kanskje skal jeg prøve på øra. Okay, ikke bry deg hvis jeg ser noen opp, det er bare familien min. Nei, vi er 60, hva så? Det er litt sånn vanskelig. Så. Jeg kan vise dere rommet mitt. Sorry hvis det er litt rotet, men ikke fortell det til mamma da. For det er mye dritsur når jeg viser rommet mitt. Det er sånn datter inn. Ja. Så. Skal vi se. Wow, sånn. Ja. Som dere ser, så her er rommet mitt. Ja, du. Her på en måte. Her er en liten krok, hei hei, og det, det er litt rart, altså det er så filmet på mitt eget rom. Ja, i hvert fall, jeg har snart filmet i en time, det er ikke da, jeg har snart filmet i 2 minutter. Kanskje jeg bør holde litt lenger unna meg. Jeg har sett også, jeg er ikke så liten. Skal vi stå hvor lang jeg er? Ja! Ja, ok. Så i neste video så kan vi se oss. Er det snart? Sorry for at det er sånn roping, men det må det. Ok, vi ses i det. Bye bye.